veldig fint utgangspunkt for å male det jeg har lyst til å male, da, som kanskje som er liksom ja. Noe helt annet. Ja, noe helt annet. Hva er livet uten en kropp? Og hva er kunsthistorien uten kropp? Kropp som motiv har fascinert kunstnere i årtusener, og Solveig Øksendal er en av dem. Hun har dedikert kunstnerskapet sitt til kropp og gjengitt den slik den er i all sin naturlighet. Teknisk, utsøkt, motivmessig, svært grafisk.